sie Hi, kommt man dann los immer først? Hei! Hei! Og velkommen til Tante Grete strikker podcast, episode 30. Oi! Nå begynner du å dra seg til, altså. Velkommen til nye serie. Jeg ser det kommer noen nye abonnenter innimellom. Det utrolig koselig. Og dere kan finne meg ellers på Ull og Marsipan på Instagram og Ravelry. Og på Ko-fi så kan heter jeg Tante Grete strikker podcast. Mm. Og når det gjelder Ko-fi så har jeg lyst til å gi en ekstra takk til Kine som har sendt meg en kaffekopp I forrige måned. Ja. Hva Ko-fi, Grete? Du, Ko-fi det en måte å sponse de man har lyst til å gi litt sånn ekstra oppmuntring til, kanskje, til ja. Hvor man gir en virtuell kaffekopp. Koselig. Så det har man lov til. Ok. Skal vi bare... Du, hvor finner man deg forresten? Ja, ikke sant. Og hvem du? ja, det var det da. Jeg heter Lavenia. Og 23. Har vært med her... det tredje gang? Ja. Jeg tror det. Mm. Og svigerdatter av Dida. Ja. Gift med min mellomste sønn. Mm. Du har strikket omtrent for lenge. Jeg startet november 2019, så nå det litt over et år. Et og et halvt år kanskje snart? Ja, vi jo I april, så det... Ja. Ja. så du har ikke så veldig lang fartstid, men det har gått fort. Det har gått fort. Du har lært deg masse på et og et halvt år. Ja. Nesten like mye som jeg har lært meg kanskje på et halvt liv, da, kan jeg vel si. Nei, men dere, dette her jo en strikkepodcast, og da tror jeg vi bare går rett på hvorfor vi her, egentlig. Mm-hmm. Og så, jeg kan love at det ble masse fint å se på I dag. Ja. Ja. Skal vi begynne med hva vi har på oss, eller? Ja. Det jo gjerne det man bruker å gjøre. Hva det du har på deg? jeg har jo på meg min påskekofte. Jeg bare gjør litt sånn. Det her gammel Sandvik fra kofteboka 3. Den strikket I finull. Fargene ligger på Ravelry. Ravelry, som man skal si nå. Har det blitt bestemt. Den helt oppdatert, så der ligger all informasjon om alle prosjektene som jeg viser. Den her ble ferdig da til jeg tror på om den ble ferdig palmesøndag så jeg hadde hele båskukken foran meg og kunne bruke den på ganske fornøyd den sitter ganske bra I ærmene og over her jeg måtte sette på en liten heklekant akkurat helt øverst fordi den var litt vid så den satt litt sånn dårlig Og så den litt vid rundt magen, men det passer meg ganske bra akkurat nå, at den det. Mm. Så ganske fornøyd med den, og det blir sikkert at man bruker den litt utover vår nå, selv om jeg sier at det påskekofta mi. Det det jeg har på meg. Ja. Hva har du? Jeg har på meg September Sweater, Appetit Knit. Den jo originalt egentlig strikket med... tre tråder silk mohair, men jeg så en strikke den her I alpaka silk, en børst alpaka silk, noe sånt, av drops. Så jeg prøvde det. Det funker jo det, men det ble veldig luftig og løs, holdt jeg på å si. Men det går fint at du ikke har noe under. Ja da, yeah. Det gjør jo det. Yeah. Så den kan bli varm, og den kan være kald. Ja. Yeah. Det jo deilig fremover nå, da, at du ja, har det som du kan bruke. Det, det det. Mm. Mm. Ja, og det var for å droppe begge garna.
Var det det? Ja, det bare ett garn. Oh, ja, du bare har brøst og pakka, ja. Ja, det det den heter. Med en tråd, liksom? Ja. Mm. Så, hvilken pinne brukte du da? Oi, det husker jeg ikke. En stor en, i hvert fall. En tjukke. Ja. Det husker jeg da. Ja. Yeah. Dobbeltsjekke. Pinne 5,5 og 4. Jeg tror det det samme som originalen. Ja. Mm. Veldig fin. Mm, takk. Ja. Jeg har, det jo en måned siden jeg på da, og det har jo vært ganske mye strikketid. En ting jo at vi har påskeferie og masse strikking der, men det var jo mye før også. Så jeg kan begynne litt med de tingene som jeg var halvferdig med sist. Og den første, det denne vaniljasokken, som en herresokk i størrelse 43-ish. Det jo garnbutikken Fortuna sitt selvstrippende garn, som jeg kjøpte for noen år siden. Og så det en rest av Fabel. Og der var det utrolig med det, at det holdt det garnet. Jeg tror jeg hadde igjen så mye nå på den der. Den her jo da, som jeg fortalte sist, strikket sånn at det etterpå hel. Afterthought heel. Sånn at hel og tåa strikket på samme måte. Det ser man når man gjør sånn her. At den liksom lik som tåa. Mm. Så det da det første ferdige prosjektet. Det var jeg jo kommet ganske langt på sist. Enda en sokk til gavekassa. Så det var det første. Har du noe lyst til å vise fra? Ja, sist jeg var her, det var jo første uka i desember. Da startet vi på denne samstrikken med de våttene. Ja. Så jeg har blitt ferdig da, siden. Ja. Så de ser sånn her ut. Så fine. Så det, ja, de ble litt sånn... Jeg synes det ble litt store, eller jeg vet ikke, de satt liksom ikke like godt som jeg. Men mine enda mer sånn, hva skal jeg si, slappe. Ja. Det veldig stivt av garnet, egentlig. Det jo egentlig det. Ja. Jeg har prøvd å tatt mine litt, eller... Jeg husker ikke om jeg har prøvd, men jeg hadde i hvert fall en tanke på at jeg skulle prøve å ta det litt i tørketrommeren. Med tanke på at de skulle bli litt tettere. Mm. Jeg lurer på om jeg kanskje husker å gjøre det. Ja. Jeg synes den ble kjempesøt, jeg da. Ja, den ble jo det. Ja, den ble det. Og så fikk jeg jo garn av deg til julekalender. Mm. Og da har jeg strikket meg Oslo Lua Mohair Edition. Mm. Den har blitt brukt mye siden. Ja, det veldig fint med en off-white lua, er det ikke? Ja. Den off-white Oslo lua jeg har, riktig nok vanlig edition, den har jeg brukt utrolig mye. Mm. Men jeg også tenker kanskje jeg skal få meg en i mohair edition da, neste år sikkert da. Gidder ikke å strikke lur nå, det litt kjedelig. Nei. Jeg hadde jo en Oslo lua ferdig forrige gang, og den har blitt brukt kjempemye. Mm. Så i påsken så var det litt sånn, jeg tror den ble... Kanskje litt via ut, for han hadde den jo utenpå øretelefoner og caps og alt mulig rart. Ja, den ble nok litt større, ja. Ja. Men jeg har jo flere sokker. Flere par sokker. Så der. Det her jo Hattu. Den designet av Nicola Susan. Jeg har strikket den i Drops Nord. Og det blir jo en sokk, selv om jeg var veldig usikker på hvordan det egentlig skulle bli. Jeg synes ikke den sitter så godt på. Det er et eller annet med den herren her som gjør at det ikke sitter på hos meg. Den bare glir ned, liksom. Den ble ganske stor. I hvert fall en god 40. En god 40, ja. En god 40. Den blokkeren her liksom en, ja, den litt god 40. Den liksom vi her, på en måte. Mm. Men det jo... Det var jo på en måte gøy å strikke den når jeg skjønte greia, da. Og det var jo da marssokken.
I den sandstrikken? Ja, det var marsjokken. I Fortunas, garnbutikken Fortunas 12 i 21. Mm. Og jeg henger meg jo på, ja, for det jo liksom fjerde året jeg med, da, så jeg synes jo liksom at det ville være dumt ikke ha med den siste. Eller, ha med alle. Det kan jo hende det blir siste året jeg med i denne sandstrikken, det vet jeg ikke. Men det noe gøy å prøve seg litt. Så det var jo droppsnor, ja, som jeg sa, helt ufarget. Mm. Så den jo ferdig. Ja. Og jeg jo også med i den samstrikken da. Ble med, glemte å ta med januarsokken. Yeah. Men den har blitt godt brukt, holdt jeg på å si. Yeah. Men jeg har med februarsokken i selvfarget garn. Litt sånn lilla blå. Lilla. Så den ble jeg egentlig veldig fornøyd med. Yeah. Veldig fin. Så er det sånn grå striper. Så ja, ble kjempefin. Ja, ble jo egentlig det. Ja. Men jeg har jo vist min, den ligger jo oppi der. Ja. Men jeg har jo da aprilsokken ferdig. Ja. Fordi at den fikk jo vi litt god tid på grunn av at at det var påskeferie, og at folk skulle få lov å ha med seg riktig garn. Jeg hadde jo dratt på påskeferie litt for tidlig, så jeg hadde ikke med meg riktig garn. Men jeg, på Lillehammer, der hvor jeg var, så var det faktisk åpne butikker. Så jeg fikk lyst til å strikke meg noe som var liksom litt sånn vårlig i fargen. Det her er... jeg må bare over på neste side. Det her er Sparks sokk av Andrea Mavery. Og den har strikket i Arvetta, det den grønne. Og den Arvetta, den heter Aqua 197. Og det sorte, det en fabel. Så... den fargen var så fin. Ja, den blir litt blåere på kamera enn det han i virkeligheten. Mm. Men jeg synes den var skikkelig fin, og når jeg... kikket i fabelhylla, så fant jeg ikke noen farger jeg hadde lyst på, men det hadde de i Arvetta-hylla. Så da, ja. Da løste det seg. Denne sokken var veldig gøy å strikke. Det var gøy mønster her oppe av en eller annen grunn, og det at man har ikke så lange trådsprang imellom liksom lusa, da, det jo noen doble lus, gjorde at det var ikke noe vanskelig. Men nå har ikke jeg noen problemer med å strikke for stramt, da. Nei, sant? Det har jo jeg da. Ja. Så du gruer deg litt til å begynne, eller du vet ikke om du skal ha med deg den aprilsokken? Nei. Men jeg synes den var veldig gøy, og så er det jo, var det en veldig fin beskrivelse av hvordan man har setter inn etterpåhel, for det, på denne her er det også etterpåhel. Mm. Akkurat på samme måte som det jeg gjør på vanillasokkene med selvstripende garn. Ja. Så der har jeg jo det tredje paret ferdig. Ja. På denne måneden. Den ble så kul. Ja da, den ble fin altså. Så den skal jo da ned i boksen da. Her. Se. Sånn vet du. Ja. Må jo passe på å gå riktig sokker i riktig på. Det sant. Ja. Og så sist så hadde jeg på meg ballonggenseren. Den blå, og da fikk jo jeg litt rester igjen. Så da bestemte jeg meg for å strikke høstflettevottene. Sånn ser de ut. Har du brukt de mye? Jeg tror de nesten de eneste jeg har brukt. Jeg har brukt de veldig mye i hvert fall. Ja. Litt småløs, men... Nei, men den var kjempedeilig. Ja, den veldig, veldig deilig. Selvfølgelig ikke vintett, men den veldig fin da. Ja. Det den. Mm. Og så har jeg jo strikket... et par våtter til. Jeg ble med på min første teststrikk. Vi ser dråpevåtten. Jeg synes det var en veldig fin sånn førstegangs teststrikk prosjekt da. Mm. Og den strikket i Drops Puna. Vi hadde litt ekstra etter det skjerfet som jeg viste i første episode jeg var i. Som aldri ble noe, men så ble lue. Som ble Oslo lue. Så ble Oslo lue til mannen min. Og så ble det et par våtter også. Mm. Men det er til deg, de våttene. Det er ikke til han. Nei, det er herre da. Åja, det er herre. Så jeg vet ikke om de nødvendigvis er til han, men kanskje en eller annen herre til jul.
tror du ikke at de passer lua hans da? Eller vil han ikke ha lovotter? Jeg vet ikke, jeg har egentlig ikke spurt den. Men nei, ja. Ja. Vi får se. Jeg må jo le etter at sett, jeg vil jo tro at de aller fleste strikkere har sett den der danske musikkvideoen med de gutta ja. Som som heller ville ha pikene sine tilbake enn å ha masse strikk. Mm. Jeg viste det til gutta, de, ja, de kjente seg ikke så veldig igjen da. Lavena strikker jo en del til andre, så det blir ikke så mye. Og så tror jeg det noe med det at, i hvert fall jeg har liksom skjønt at det ikke noe vits å strikke til folk som ikke knitworthy. ja, som ikke, som ikke kommer til å bruke det. Det jeg ville mye heller, det gidder jeg ikke, rett og slett. Nei. Så, men jeg har jo et par sokker til, jeg da. Ja, du har det. og nå kommer vi jo til påsken. Oi. Det her I See You sokk av, av Carina Ballerina, som også har podcast. Er en del av podcasten Strikkesnellene fra Bergen. Og det her et garn som jeg kjøpte i en pakke, som jeg lurer på heter Høst et eller annet. det liksom, jeg lurer på om det var 4 eller 5 forskjellige feider da. Men jeg kommer sikkert til å strikke diverse sokker. Jeg har igjen over halvparten av garnet. Ja. Og til min store glede så fant jeg ut det at i veldig mange av, hvertfall i Fortuna sine garnhesper, så det 180 gram. Ja. Så det faktisk mer enn 100 gram. Men de ble jo alldeles nydelig. Så, og de her, de jo også en del av en samstrikk. Det Hennigheimen sin struktursamstrikk. Det er da kvartal nummer, nei, var det kvartal? Ikke kvartal, men ja, i hvert fall sokke nummer 2 i den samstrikken da. Så det blir spennende å se hva som kommer, men nå har jeg jo, jeg var jo da på 3. april, så var jeg ferdig med begge sokken jeg skulle gjort ferdig i april. Da måtte du finne noe annet å strikke på. Ja, hva skulle det bli liksom? Ikke sant? Ja. Har du noe mer? Som er ferdig, og som jeg har her. Yeah. Jeg har jo mye som ikke her. Mm. Men det jo den poppegenseren, som jeg hadde startet på sist da. Mm. Som jeg trodde jo det her, jeg trodde bunnen var toppen. ja. Innså jeg da i etterkant. Du er så vant til å strikke ting ovenfra ned. så her strikket jeg nedenfra og opp. Mm. Det visste jo ikke jeg, før etter en liten stund. Men det ble sånn da. Og så måtte man sy i ærmene. For jeg gjorde det på hånden. Mm. Den ble så fin. Ja. Hvilke korn har den strikket i? Det drops air. Drops air, ja. En tråd. Mm. Men den synes jeg har du brukt den mye? Ikke grismye, men jeg har brukt den liksom noen ganger. Jeg synes egentlig den har holdt seg ganske godt, men... Mm. Men ble jeg ferdig med den her da? Du hadde noe på deg i januar i hvert fall. Ja, så ble jeg ferdig nok i tidlig januar en gang. Ja. Mm. Veldig fin. Poppygenser. Ja, poppygenser. I drops air. Mm. Så det veldig fint. Mm. Jeg er jo på julekulekjøret igjen, vet du. Ja. Fordi jeg er jo nok en sandstrikk med. og denne gangen så er det jo Frøken K sin julekalenderstrikk som jeg er med på. Og forrige måned så hadde jeg jo strikket 2 grønne og hvite. Denne gangen så tenkte jeg at nå må jeg gjøre noe annet gøy. Så da ble det 2 i gull og hvit. De var fine da. Ja. Så det her jo da nok en gang gratismønster fra Røvleri. Bare plukke litt da. Den her skulle vel egentlig være i rød og hvit da, for det skulle være sånn der sukkerstang ting. Ja. Men det gjør jo ingenting. Så denne gangen så det hvite, tror jeg, et sånt ullteppegarn som veldig tynt. Ja. Sånn at her trenger jeg ikke å tove noe for å få en plass inn i kula, iso på kula. Mm. Også det gullgarnet, det kjøpte jeg på Stoff og Stil. Ja. Og det, jo, det går jo så lite, så jeg er sikker på at jeg har kommet til å ha nok gull til alle kulene i flere år. Men det i hvert fall 2 til da.
som kan legges inn I, I den. Ja. Det må jo liksom prøve å ha to hver, hver måned hvis ikke. Blir det jo, blir jeg ikke ferdig, vet du. De jo fine da. Ja. Nå tror jeg at jeg har 5, 6, 7, 9. Det ikke så aller verst gærent. Men I år? Ja, jeg strikket 5 før jul, ja. Men samstikken startet først, tror jeg, 1. November I fjor. Ja. For, og så varer den til 1. Desember I år. Ja. Det vil si at man har litt mer enn et år da. Ja, ikke sant. Mm. Og jeg strikket, alle mine skal jo være I grønn og hvit og gull. Så de skal jo matche hverandre, 24 kuler som matcher hverandre. Og da passer jo de jeg strikket før jul da. Ja, det sant. Siden det var da jeg hadde den, den de fargene hadde jeg da. ja, jeg har jo faktisk en genser til, som jeg har med meg. Mm-hmm. Den også teststrikket. Og når jeg sitter på den, skal vi se. det en hoodie, en hettegenser. Ja, man så den ikke veldig godt her, men... Sånn. Mm-hmm. Den oversized. Emilie hoodie heter den, og strikket av Knitting by Emilia på Instagram. Veldig fint. Hvor får man kjøpt mønstre? Dere finner den på Instagram, og så det link inn på profilen hennes. Ja, ok. Mm. Mm. Så det ikke noe Ravelry der. Nei. Men, men den veldig fin. Hun har en oppskrift til barn også, som har kommet ut. Mm-hmm. Og så jobber de med en tjære. Mm. Vel, men den har du bodd I. Den der, ja. Den der brukte jeg nesten hver dag etter jeg ble ferdig. Ja. Så kom jeg på vente, jeg må bruke andre ting også. Ja. Du har jo ganske mange gensere, så... Ja, ja. Men den, den ser utrolig deilig ut også. Ja, den veldig deilig. Og den, den også strikket I... Dobbel tråd air, med drops air. Yeah. Mm. Den faktisk nesten sånn at hvem som helst, om du ung eller gammel, eller mann, eller dame, eller hvem som helst liksom, som kan bruke. Veldig fin. Jeg har et sjal, vil si jeg har to sjal. Jeg kan ta det første først, holdt jeg på å si. Det første sjalet var jo... Hva heter det for noe? Løvfallsjal fra Strikke-Lisa. Mm. Og det var en bursdaggave, 50-års bursdaggave, og det ble jeg ferdig med. Ja. Så, den, og den jo levert, ikke sant? Men hun ble fornøyd. ja, hun ble kjempeglad og så fornøyd, og det tror jeg ble veldig, veldig kassa. Altså. Mm. Litt sånn spesielt når man må liksom bare overlevere noe I døra. Vær så god. Jeg bakte kake til henne, og så var det presang liksom. For jeg kunne ikke komme inn. Nei. Og sånn det. Men så I tillegg så snakket jeg jo sist gang om at jeg skulle strikke et bare et maske til sjal fra Gro Tveitstøl. Og det skulle jeg gjøre I dette garnet. Som da ulltøsegarn. I grauteloppe. Men hva var det vi fant ut at det egentlig kanskje for oss burde ha het? Det ser jo ut som det krokanis sjal. Ja. Fargen I hvert fall. Ja, og det her det jo glitter I, men det kommer ikke så godt fra. Men det I hvert fall masse sølvglitter I det sjalet her. Det da et hespe. Så det perfekt som et sånt lite skjerf, egentlig. Mm. Jeg fikk veldig lite av den siste borden så jeg kunne nok kanskje ha tenkt meg å ha hatt litt lenger, men det var så langt som det var ja, ja så da, det var det, jeg hadde jo bare et hespe ja. Men med litt blokking og sånn så det så stort at jeg får det liksom rundt og kan knyte det det ble jo veldig fin da ja, og det kjempemyk garn og det, jeg tenker at det liksom passer jo til de her ja ensfarga tingene mine, da. Ja, det gjør du. Så det var gøy å få til det bare et maske til sjalet. Ja, ikke sant? Mm. Jeg har jo strikket masse til andre folk I år. Mm. Først så strikket jeg frøken pannebånd til en venninne som ønsket seg til bursdag I januar. Mm. Så hun ble jo veldig fornøyd. Og så har jeg strikket holiday slipover av Petit Nitt I dobbelt tråd Drops Air det også. I sånn blå turki, litt mer blå, lyseblå-aktig farge. Mm-hmm.
Den ble jo veldig fin den også. Så rart å ikke ha det her. Men. Ja. Og så var jeg med på en teststrikk til. Twistergenseren av Camilla Strikker på Instagram. Den ble så fin. Den ble veldig fin. Strikka i dobbelt tråd, drops ear den også. Du prøvde den på, eller? Jeg rakk å prøve den på. Det var ment til meg. Mm-hmm. Og så vaska jeg den. Og la merke til at den var veldig full, eller den var fortsatt full av vann. Da den var ferdig, så jeg tok på en runde til med sentrifugering, som ikke gikk så fort som den skulle. Eller noe skjedde. Ja. Så tok jeg den ut da, og den var jo krympa ned 10 cm i alle retninger. Og det var skikkelig kjedelig. Spørs det 10 år? Noe sånt. Så det var kjipt. Det var kjipt. Da fikk jeg så vondt av deg, altså. Ja, da kjente jeg motivasjonen forsvant. Men jeg kom tilbake igjen nå da. Det er skikkelig kjipt. Det, liksom, det var jo dobbelt ER, og selv om ER ikke er det aller dyreste garn man får, så er det jo fortsatt garn på 800 kroner, og masse tid man har brukt på det, selvfølgelig. Og det var jo egentlig veldig, det var jo veldig gøy å strikke. Mm. Og jeg fikk jo prøve den først da. Men jeg fikk jo ikke tatt noen bilder av meg med den på. Fordi jeg tenkte jo at jeg skulle gjøre det når jeg var ferdig. Mm. Nei, det var utrolig kjipt. Ja. Men du har tørt å vaske ting etterpå? Ja, jeg har faktisk det. Ja. Jeg strikket en til på bestilling faktisk. Mm. Sweater number 9. Mm. Av, hvem er det som har den igjen? My favorite things. Things, ja. Som jeg måtte prøve å vaske. Det var utrolig skummelt, men den kom ut hel og like stor. Og, ja. Så den ble også veldig fin, i hvit. Den var så hvit. Mm. Jeg er også ferdig med en genser til. Den ble vasket i går kveld og tørka i natt. Uten å krympe. Uten å krympe. Det her, skal vi se, nå bare ta riktig vei, for at den stemmer ikke i mønstret bak. Det står sånn på mønstret. Jeg fikk jo litt angst, men det står noe sånn at det ikke skal stemme, så da får man bare gjøre det sånn. Det her er Nordkalotten genser fra Villemarksboka nummer 1. Det er den er strikket i Vams. Den petrole, den er nummer 47. Så er det en brun, og så er det beige 06. Ja. Det er helt andre farger enn det står i bøkene i boka. Den er til min søster. Og hun hadde bursdag 10. mai. Og da sa jeg at du kan få lov til, eller kjøpe garn, og så skal jeg strikke en genser til deg. Og da foreslo hun at du hadde lyst på den, og hun hadde sett et bilde på Instagram hvor Lindmo hadde den på seg. I nesten de fargene, bare litt grønnere farge på den petrolet. Ja. Og den synes jeg var veldig fin. Fikk lyst til å prøve meg på den, og den skulle være ferdig til høsten. Men du skulle bli ferdig med den her til høsten? Ja, fordi jeg sa jeg kan strikke den til høsten til deg. Ja. Og så fikk jeg den med meg på påskeferie, og så strikket ferdig alt. Jeg hadde med meg på påskeferie. Men vet hun at den er ferdig? Nei. Så du får... Hun vet nok at den er påbegynt. Ja, men da får hun den til bursdagen da. Eller før. Hun hadde jo allerede fått noe til bursdagen. Vet du, hun fikk sånne Helena-handsker av meg til bursdagen, med et lite gavekort hvor jeg kan strikke en genser til deg. Og så... Men jeg tror ikke hun forventer at den kommer så fort som på mandag. Nei. Nei. Så, da... Altså, det er strikket i Vams, og Vams er jo, det er jo ganske tjukt, da. Strikket på 4,5 og 6, og jeg som strikker så løst til vanlig, jeg måtte fortsatt bruke de samme pinner som det stod anbefalt. Ja. Jeg måtte faktisk gå opp i bærestykket, litt grann, for å klare å opprettholde det. Så du strikket på stramt? Jeg strikket på stramt i mønstret, liksom. Ja. Så jeg vet ikke hva som skjer, men når jeg bikker liksom over en viss tykkelse på pinne, så må jeg plutselig i hvert fall kjøre anbefalt. Ja. Så jeg er veldig fornøyd med den. Det blir gøy å... Hun ser sikkert ikke denne podcasten før mandag morgen, så da
Da det blir gøy å legge den på pulten hennes i morgen. Det jo sånn at jeg tilbake I skolen. Ja. Fordi at det så lite å gjøre som kantinemedarbeider akkurat nå, så da jeg tilbake som assistent I første og andre klasse. Og det jo på samme skole som min søster jobber, så da kan jeg overraske. Vi må. Så det blir gøy. Veldig fornøyd med den genseren. Og ja, jeg vet ikke hva jeg skal si. Det noen lange trådsprang og litt sånn, så man passer på at man ikke strikker for stramt. Men veldig fornøyd med den også. Så jeg føler jo at jeg har fått ganske mye unna på en måned. Ja, du har jo... Jeg har ikke, men så har jeg ikke gjort noe annet. Jeg har ikke sydd, jeg har ikke brodert. Jeg har bare koset meg med strikkinga. Man må jo bare gjøre det som man har mest lyst på. Egentlig. Ja, det sant. Mm. Det sant. Mm. Det noe mer da som du har ferdig? Ja, jeg har strikket en Emilie-hode til faktisk, til en venninne. I samme garn med en annen farge. Og så har jeg strikket en Garntopia flettejakke til mamma. I annet garn. Veldig annet garn, vil jeg si. Veldig annet garn. Ja. Så jeg strikket den i droppslima. Og fulgte oppskriften til smål. Riktig strikkefasthet, faktisk. Men ble litt stor. Ja, så det jo noe med det at antageligvis at den... Men den skal jo være litt vid, da. Så det, men det jo bare det at den føltes annerledes I limagarn enn det den skal være det kan I hende. Dobbelt silk mohair. Liksom. Nei, det enkel silk mohair? Silk mohair, da, var for veldig lett. Ja, eller sånn typ. Så den ble jo veldig mye tyngre. Ja. Og så strikket jeg den med vilje litt lenger, men den ble mye lenger. Men det går fint. Men jeg synes ikke den ble så aller verst gæren når jeg så den på. Nei. Så. Men det var veldig morsomt å se den jakka I en helt annen, et helt annet garn. Så jeg følte jo at det ble mer en jakke enn det det ble med den originale Garntopia flettjakka. Da. For den jo I, jeg tror egentlig den I den mohair-garnet til Rauma. Ja. Ja, det kan man. Så det ikke silke I den. Nei. Ja, jeg har ikke noe mer ferdig, men jeg har jo noe på pinnen da. Ja. Ikke mye, for at jeg har jo gjort ferdig veldig mye da. Men jeg har en ting I posen her, som jeg tenkte at jeg skulle vise dere da. Så derfor har jeg med vilje ikke gjort den ferdig. Så hadde den vært ferdig jo. Jeg hadde jo igjen 53 gram av det stripegarnet etter å strikke en herresokk. Det var derfor jeg ikke fikk det til å stemme, for jeg tenkte, åh, at jeg strikket en herresokk, og så det liksom fortsatt 53 gram igjen, og så kan det her stemme. Og når jeg veide de sammen, så det var da jeg fant ut at det faktisk 110 gram I et hespe. Der har jeg da Arvetta øverst, og skal ha Arvetta nummer 136, også da på tåa. Og jeg har ikke strikket tåa, fordi det jeg gjorde da, var at jeg la opp en vrangbord, strikket en kjempelang pølse. Sånn. Så lang. Jeg strikket hele, altså absolutt alt garn. Ingenting igjen. Og så har jeg da delt den på midten. Ja, for den henger jo sammen. Ja, den henger fortsatt sammen. Det for at jeg bare har tatt den opp I den ene enden. Ja. Og så skal jeg gjøre som... Og så har jeg da satt inn pinnene sånn, med en imellom. Så det en runde imellom. Mm. Og da kan jeg nå bare fortsette å ta opp den, for den tråden jo her. Så ja, jeg bare liksom lirker den ut, den som imellom. Og da har jeg plutselig begge to på hver sin pinne, for det to pinner her, ser du. Og så kan jeg strikke tå, og så går jeg inn, og så må jeg finne ut hvor lang tåa I forhold til hel. Fordi jeg lærte en ny ting, hvordan jeg skulle regne ut det der på de Sparks-sokka, altså aprilsokken. For der sto det at du skal begynne å felle av tåa 10 cm før du har oppnådd full lengde. Så det vil si at hver sånn tå eller sånn, den cirka 5 cm.
Så når jeg da strikker 5 cm tråd, så må jeg da regne hvor langt hel jeg, eller hvor lang fot jeg vil ha. Og da har jeg jo fått, jeg har jo kjøpt noen sånne verktøy hvor det står linjal på hvor lang det skal være. Og så tar jeg bort 5 cm for full lengde og setter inn en hel der. Men klipper du da bare opp? Og da gjør jeg akkurat på samme måte som jeg har gjort her. For her har ikke jeg satt inn noen sånn ekstra tråd, ser du, sånn som man gjør ofte på tommel og sånn. Mm. Men da gjør jeg akkurat på samme måte som jeg gjør her. Jeg setter inn på hver sin side og tar opp en. Bare bort til kantene. Ja. Og de to som da blir igjen, det blir jo akkurat det samme som jeg har gjort her egentlig. Mm. Så det, de to som blir igjen da, det blir jo omtrent så mye, de tar jeg da og bare syr igjen. Ja. Syr på kanten. Så da har jeg jo brukt opp absolutt hver eneste lille gram av den, og har fått da 2 par herresokker. Smart. Så det er jo ganske bra løsning da, når man har sånn håndfarget garn, og det man kunne gjort så var jo da å kjørt, altså da kjører man jo hel og tå og køff, ikke sant? Og da er det ikke så veldig mye man trenger i den. Nei. Og dessuten så gjør jo ingenting om man har bare en kort sokk heller. Nei, det gjør det. Ikke sant? Altså, det er mange herrer, jeg vet, min mann liker ikke høye sokker. Nei, ikke sant. Så det, derfor hadde jeg ikke lyst til å strikke ferdig den. Nei. Stoppet akkurat der hvor jeg gjorde det, vet du. Gjennomtenkt. Gjennomtenkt. Så det var det første som jeg da fortsatt har på pinne. Mm-hmm. En stund, bitteliten stund til. Ja. Vil du vise noe du har på pinne? Jeg har 2 prosjekter på pinne akkurat nå. Den ene ligger hjemme, men jeg har tatt med garna til det. Vi ser. Strikket i Sunday og Drops Kid Silk. Og det er en September sweater det også, men den modifiserte versjonen da. Så den strikkes i 1 tråd av denne og 2 av denne. Så jeg bare bytta ut den ene, den tredje tråden med noe annet. Yeah. Så den blir veldig fin da. Ja, den blir kjempefin. Så jeg gleder meg veldig til å bli ferdig. I hvert fall etter alt det jeg strikket til alle andre, så gleder jeg meg til å få noe selv. Den er til deg selv. Ja, den er til meg selv. Ja. Så det er litt morsomt at jeg valgte rosa, egentlig. Men ja. Det, man merker det at nå er det vår, og da får man litt lyst på litt sånne andre farger. Ja. Mm. Og du da? Du har jo, jeg har ett prosjekt til på pinnen. Ja. Det snakket jeg jo om sist, men jeg fikk ikke vist dette. Men det er et løvefall. Nei, å nei. Vet du hva jeg lærte faktisk? Jeg har hørt på en lydbok fra gamle dager. Fra sånn 1800-1900, akkurat i skiftet der. Ja. 1860 og sånn. Og der sa de det, at hvis du gikk fra bunningen, altså strikketøyet, uten å ha strikket den ut, så var det ulykke. Sa de det. Jeg strikker ofte ut, ja. Så der kan du se, altså. Men jeg tror ikke på sånt, da. Nei, det men det var faktisk, det var en sånn greie. Det lærte man seg alltid til å gjøre når man lærte seg å strikke, og man skulle strikke ut pinnen. Jeg har da lagt opp et løvfallsjal til, fra strikke Lisa igjen. Og det her er jo strikket i et knittersbox for desember. Da fikk vi 2 hesper som er like. Og den her har også sølvstilina i seg. Noe som ikke er så lett å se, kanskje. Og er jo håndfarget garn da. Og det, jeg vil si det er sånn bringebærsorbet farge. Tror det blir veldig fint. Vet ikke hvor mye om jeg kommer til å strikke ut hele. Det er jo litt forskjell på tykkelsen på det her og det dropsnor. Så jeg vet liksom ikke helt. Mm. Men det holder helt sikkert med 2 hesper i hvert fall. Ja. Så det er jeg godt i gang med. Nå har jeg jo startet jo på det rett etter det andre, så jeg kan jo mønstre. Det er smart. Veldig deilig. Så det er egentlig sånn jeg kan sitte og skravle med. Mm. Det blir nesten bra. Om noen blader blir litt breiere, og noen blir litt smalere, det er ikke så farlig. Det synes ikke det store hele. Man skal jo snurre det rundt halsen. Så det går bra. Man fikser seg inn der. Ja. Det er faktisk de 2 tingene jeg har på pinnen. Ja, jeg har jo en ting til. Jeg skal strikke en vest, eller strikker en vest til en venninne. Beige. Beige. Åh.
som vest det? Det her terrasso... Terrasso? Nei, slipover av Petit Knit. Den blir ganske lang. Den veldig lang. Sånn originalt. Oh, ja. Så det blir litt morsomt. Og vridd rett og litt sånt i ribben. Så den... Og hva strikker du den med? Jeg har vel egentlig ikke strikket i den fargen før, så det jo litt morsomt da. Ja. Det Drops Kids Silk og Drops Lima. Ja. Du har strikket en del i lima i det siste. Ja, jeg har faktisk det. Mm. Fra tidligere erfaring så holder lima seg veldig godt. Ja. Så jeg tror at den mixen der tror jeg blir ting som faktisk holder kjempegodt uten å nuppe veldig, altså. Jeg tror også, jeg har jo strikket både lima med og uten kidsilk, eller følgetråd. Ja. Og den blir jo mye deiligere med kidsilken. Ja, det gjør den jo. Selv om det forholdsvis bløtt garn allikevel. Ja, ja, ja. Så det jo alpaka og ull. Mm. Ja. Og på siste ark. Siste ark. Drømmestrikk. Hva er det du har tenkt da? Og nå er det vår. Mm. Og i fjor så var det sånn at de sommergenserne som jeg strikket, de var jeg ferdig med i august. Da var jo liksom sommeren over. Så jeg tenkte at jeg skulle være litt tidligere ute i år og strikke noen. Og i tillegg så har jeg fått veldig mye bell. Ja. Garn. Og belle, eller hva man kaller det, fra Drops, det er egentlig så å si det samme garnet som Line fra Sandnes. Samme innhold og meter og sånne ting. Det var det 120, var det det? 120 meter på 50 gram. Så egentlig så synes jeg de nesten er så små, så jeg stusser litt på det. Men det vel veldig hardt pakket sikkert da. Det mange meter på det lille nøstet. Jeg har i hvert fall nok bell til 4 topper. Ja. Og den her fargen her er jo farge 17. Hva kaller man det? Er det petrol? Ja. Mørk petrolgrønn? Ja. Ja. Den tenkte jeg rett og slett at jeg skal legge opp til en... Enten en Lisbeth-topp fra Alice Olsen, som har designet den. Jeg har letet på Ravelry etter topper som er strikket. Det er ikke noen nye topper, da. Etter topper som er designet med sånn DK-tjukkelsegarn. Mm. Og jeg fant også en annen som heter Evita-topp, som kan være alternativ. Den det Venke Steffensen og Isabella Andreasen som har designet. Jeg tror kanskje at det blir Lisbeth-topp på den her. Ja. Jeg håper at mønstret foran syns. Ja. Vi får se da. Ja. Det kan være greit å begynne med sommertopper i litt mørkere farger, så man over i sånn hvit og lys og rosa sånn når vi nærmer oss sommeren helt. Ja, ikke sant. Nei, så jeg får se. Men jeg tror at fremover nå så blir det nok lagt opp noen sommertopper etter hvert. Det er jo, hadde vært hyggelig å liksom få bruke de når de først, når sommeren kommer da. Mm. I tillegg så har min svigerinne Rakel spurt meg om jeg har lyst til å hjelpe til med en islandsgenser. Jeg har sagt at hvis du strikker det ensfarget, så skal jeg ta mønstret i bærestykket. Men jeg tenker at jeg skal strikke den for deg, jeg, Rakel. Ellers så tror jeg aldri jeg kommer til å få strikket det der bærestykket. Neida. Men det skal jeg gjøre, så det skal jeg begynne på ganske fort, faktisk. Mm. Og strikke den ferdig. Ja. Det islandsgenser med hester i bærestykket. Ja. Til en niese. Mm. Så det en av mine. Har du noen? Ja, jeg har jo fikk et gavekort av mamma til jul på nøstet mitt, og der fant jeg, ja det var egentlig søndag det også, men i lilla farge, og så hadde jeg en del kidsilke som rester da, i lilla også, så jeg tenkte jeg skulle stikke noe i det, så jeg tror jeg har landet på en aprilkardigan, Appetitt Knit, så det tenkte jeg å legge opp med en gang jeg er ferdig med
et av de to prosjektene jeg holder på med nå. Mm. Og ja, har lyst til å strikke en eller annen sommertopp eller t-skjorte eller et eller annet. Mm. Vi får se hva det blir da. Ja. Mm. Mm. Ja, det er sant det også. I tillegg så, hos meg så kommer det jo da noen nye julekuler. Det ja. Blir det jo. Men det sånn en kveldsjobb liksom, for ja. To julekuler. Og så kommer det jo 12 i 21 etter hvert, i hvert fall før jeg på det neste gang. Og så har jeg faktisk veldig lyst til å være litt etterslenger på Baker's Twine. Det er jo grytekulter. Ja! Og har vært en farsott i strikkemiljøet lenge, men jeg har ikke fått prøvd de. Men jeg hører at de er veldig morsomme å strikke og kjempepraktiske. Og mine grytekutter begynner å bli litt slitne. Så jeg tenkte et par grytekutter til meg selv. Ja. Jeg har fått veldig, veldig mange nøster med bomullsgarn i lys og grått av etter farmoren min. Så jeg vurderer det, faktisk. Mm. Mm. Det er vel det er de tingene som jeg tenker at jeg har foran meg. Ja, da har vi jo litt forskjellig. Da er det jo både sjal og sokker og ja, ikke sant? Ja, alle mulige typer garn, egentlig. Ja. Mm. Jeg har vel egentlig ikke noe mer jeg, ass. Nei. Jeg har jo noen små greier, da. Fordi i, jeg vet ikke om det kanskje var et par måneder siden, ja, så hadde alle lydpodcastene, de hadde en samstikk hvor man skulle strikke et plagg, jeg tror kanskje det var et stort plagg, i et billigere alternativ garn enn det sto i oppskriften. Og det var da jeg strikket den chunky dahlia mm. I et billigere garn. Og jagge meg, så vant jeg litt! Ja. Og jeg vant ifra lydpodden på Sneisund. Det er jo Helene og Madeleine som driver den podcasten. Veldig artig. Og det er vant. Det var jo veldig artig. Det også. Oi, sånn. Fordi Helene har altså... Hun har... nå står det stille for meg hva det heter for noe. Vevd. Ja. Vevd. Hun har vevd et skjerf til meg. Det var jo så fin. Hæ? Og det her er altså Rauma finull, og så er det finull som er farget av værbitt. Og den fargen heter hønepøne, har jeg fått vite. Åh, gøy. Hæ? Tenk på den jobben, da. Ja. Så gøy! Tusen hjertelig takk, Helene og Madeleine, for premien. Ja. I tillegg så fikk jeg et garn med Einrøm. Og der har jeg jo noen rester fra våttene vi strikket til jul. Er ikke det den farget da, som du har strikket i? Nei, det er en blåfarge. Mm. Så det kan jeg, har jeg faktisk noe garn å kombinere med. Og så fikk jeg en sånn bitte liten strikkesilla. Sånn. Til å måle, måle pinnene, og noen små maskemarkører. Det var jo en kjempefin premie. Ja. Det er jo ekstra gøy da, når vi... Den nålen? Ja, oi, ja, det var en ting til. Det her er jo et nålhus som samboeren til Helene har spikket, tror jeg, nærmest. Det ser jo sånn ut, hjemmestikket. Ja, det var veldig fin. Det var skikkelig artig. Kan man ha nåler i. Veldig gøy. Skikkelig håndverk. Det var veldig gøy også. Så tusen takk, det var gøy å vinne. Ja. Det har jeg gjort. Og så har jeg kjøpt noen ting nytt. Du har det, ja. Altså, man kjøper jo ingenting for tida, egentlig. Det er jo mat det går i. Man handler jo ikke noe klær eller sånne ting. Det er kun garn. Og jeg synes at alle garnbutikkene er så tomme. I hvert fall de vanlige garn. De er tomme for farger og sånn. Mm. Men så kommer GS Design, gutten og strikkemor. De legger ut at de har kommet inn med nye sånne
Og jeg har tenkt at jeg ønsker meg en sånn strikkeversjon, eller nei, sånn reiseversjon av den her, så man liksom kan putte inn de tingene man trenger på de prosjekter man har med seg, da. Fordi at, jeg kan jo vise det, men jeg har, det her alle mine strikkepinner. Ja! Altså, jeg har ikke, det her absolutt alt jeg har. Oppi her det plass til alt. Og jeg har da en brun, og den det sånne faste pinner i. Sånn. Og så har jeg en i sort, og den da til ja, utskiftbare og noen lange. Ja. Eller noen sånne seppinner. Jeg bruker ikke mye seppinner lenger, men jeg har noen få. Så når jeg da har disse to, så kan jo, altså det jo ikke, det her alle pinner mine, så når jeg skal på langferie, sånn som påske, går til 10 dager, da har jeg meg alt. Altså, tenk hvis jeg skulle sitte der og ikke ha pinner, liksom. Det gjør jeg jo ikke. Da hadde jeg med alt. Men hvis jeg bare skal være borte en helg, så kan jo denne være veldig grei. Så her har da liksom pass akkurat det man trenger til når man skal bytte til vrangbord og ja, eller slettet ærmer eller sånne ting. Og da kan man liksom få planlegge det litt da, fordi at det første man planlegger når man drar på ferie, det strikketøy, vet du. Det før alt, ikke sant? Så sånn det med den saken. Så det, den har jeg da kjøpt som, som innkjøp. I tillegg så røyker jeg på en liten en her. Med unikarn. Det her fargen jordsmann. Den jo bruntoner i diverse forskjellige farger, og så har den gullstilline. Så det her det kjøpte jeg 3 hesper. Det nok til en sånn litt lang kortarma til meg. For det har jeg prøvd tidligere. Så det blir det, men dette her blir nok ikke før til høsten, for det liksom litt sånn høstaktig. Ja. Ja. Så det de to tingene som jeg har smelt på av innkjøp. Men før vi gir oss, så har jeg litt sånn info. Ja, og hva skjer neste måned? Ja, hva skjer neste måned? neste måned så fyller jeg 50 år. Og i disse tider så blir det jo ingen feiring. Nei. Så jeg tenker for at ikke jeg skal bli så lei meg for at ikke vi skal feire. Jeg ikke så veldig glad i å feire meg selv, altså, det må jeg innrømme. Men allikevel så det noe med det å ha noe å liksom planlegge seg og sette seg frem til. Så jeg har sammen med sønnen min, Elsesønn, Truls, planlagt et par eventer. Og begge to skal være på YouTube. Og det betyr at neste episode, som da i midten omtrent en måned til, så skal tante Grete goes pro. Og det betyr altså at han jobber jo med produksjon. Han skal produsere neste tante Grete-sending i jubileum, 50 år. Og så, og vi skal gjøre det i dette rommet, sånn som vi pleier. Men da jeg veldig spent på hva forskjellen på amatørenes julenummer, sånn som det jeg holder på med, og pro. Ja. Så han skal sette lys, og han skal sette en del sånn, altså han skal redigere, så dette kan jo bli spennende. Så neste sending altså i mai, så det da min 50-års sending. Da har man noe å glede seg til. Ja. I tillegg til det, så skal vi ha en live-sending. Jeg og Truls, eller bare Truls, som mamma heter, skal ha en livesending, og den skal sendes fra studio hans, og det blir en podcast-teknisk Q&A. Det er lov å komme med spørsmål under denne filmen her, hvis du har noe som du har lyst å spørre om, og hvis ikke du har det, så henger du deg på live, og det kommer til å komme blir lagt ut tidlig når den sendingen blir, men den blir nok sånn nærmere slutten på mai. Og da blir det teknisk Q&A da. Så da kan vi spørre om hva som helst, og håpe at kanskje noen kan få et svar som kan gjøre at podcasten kan bli bedre. Så det de to eventene som jeg ser frem til i mai da, som blir min feiring
Så den podcast, live-podcasten blir på en måte min gave til dere, og så spesielt til dere som driver podcast, men det jo noen der ute som har, kanskje har lyst til å begynne. Ja. Og når vi snakker om det... Apropos det, liksom. Ja, apropos det. Så det sånn at i dag, søndag, dato... 12. tror jeg. 12. Nei, 11. april. 11. april. Så har Strikkerska lagt ut sin første episode på YouTube. Ja. Og Strikkerska, det jo kjæresten. Og det jo egentlig minstegutten var min, og henne som da har et prosjekt på det. Og vi har sett den i dag. Og det var veldig gøy, og det kjempebra. Anbefaler dere virkelig å gå inn og, og abonnere på Strikkerska, og følge med på hva hun gjør. For det ikke så mange unge, så unge podcastere på YouTube, i hvert fall ikke på norsk enda. Nei. Så det veldig gøy. Pluss at den ikke veldig lang heller. Den ikke veldig lang, det så det overkommelig å se ja. På. Ja. Og med det... Og med det? Og med det, så tror faktisk jeg at vi ferdige for i dag, ja. Har dere likt det dere har sett, så tommel opp. Og abonner gjerne. Det jo veldig hyggelig. Det jo det. Å se at tallene går opp. Og ikke fordi det tall, men fordi at jeg vet at det noen som, synes det ok å følge med på hva man gjør. Mm. For det her jo liksom min strikkedagbok. Det jo det. Det jo det. Strikkedagbok på YouTube. Så... veldig, veldig gøy. Kommenter gjerne. Setter så pris på kommentarer. Så gøy. Og så ses vi om en måned til Tante Grete Goes Pro. Ha det, dere! Ha det! Ha det!